Jeg sier bare at jeg ikke liker henne, visket serveringsdamen med det flagrende håret. Det var en høylytt visking, som enkelt kunne overhøres av den eneste gjesten på Pleasants Coffeehouse. Han undret på om denne henne de for øyeblikket drøftet var en annen serveringsdame, eller en stamgjest, som han selv. Jeg trenger ikke å like henne, gjør jeg vel? Er du ikke enig, så vær så god. Nei, jeg synes hun var hyggelig nok, svarte den kortvokste serveringsdamen med rundt ansikt. Men hun hørtes mindre sikker ut enn for bare et øyeblikk siden. Det er slik hun blir når stoltheten hennes får en knekk, men med det samme hun kvikner til begynner tungen å dryppe av giftige bemerkninger igjen. Det er helt motsatt. Jeg har truffet mange slike som henne, aldri stolt på dem. Hva mener du med at det er helt motsatt? Spurte serveringsdamen med det runde ansiktet. Hercule Poirot, som var den eneste middagsgjesten på kaféen klokken litt over halv åtte denne torsdagskvelden i februar, skjønte hva serveringsdamen med det flagrende håret mente. Han smilte for seg selv. Det var ikke første gang hun hadde gjort en kløktig observasjon. Hvem som helst kan bli tilgitt hvis de kommer med en skarp replikk når de er ute av seg. Jeg har gjort det selv. Det innrømmer jeg gladelig. Men når jeg selv er glad, vil jeg at andre mennesker skal være glade. Det er sånn det bør være. Men så har vi altså sånne som henne, som behandler folk enda dårligere når de selv har lykken med seg. Det er dem du skal se opp for. Bienvenue, tenkte Hercule Poirot. De la vraie sagesse populaire. Døren til kaféen fløy opp og dunket inn i veggen. En kvinne kledd i lysebrun kåpe og mørkere brun hatt sto i døråpningen. Hun hadde blondt hår. Poirot kunne ikke se ansiktet hennes. Hodet var vendt slik at hun kunne se seg over skulderen, som om hun ventet at noen skulle ta henne igjen. En kort stund, med døren på vidt gap, var lenge nok til at den kalde natteluften inntok det lille rommet. Normalt ville dette ha gjort Poirot mektig irritert. Men nå var han for interessert i den nyankomne som hadde gjort en så dramatisk entré, og som åpenbart ikke brydde seg om hvilket inntrykk hun ga. Han la hånden over kaffekoppen, i et forsøk på å bevare varmen. Dette lille værbitte etablissementet, i St. Gregory's Alley i en del av London som langt fra var byens mest respektable, laget den beste kaffen Poirot hadde smakt noe sted i hele verden. Vanligvis pleide han ikke å drikke én kopp før middagen, i tillegg til én etterpå. Absolutt ikke. Bare tanken ville ha skremt ham under ordinære omstendigheter. Men hver torsdag, når han ankom Pleasants presis klokken 19.30, gjorde han et unntak fra sine vante regler. Og for øyeblikket anså han dette ukentlige unntaket som en liten tradisjon. Det var andre tradisjoner ved kaféen han satte langt mindre pris på. At han alltid selv måtte dandere bestikk, serviett og vannglass korrekt på bordet, bare for å finne alt på skjeve igjen neste gang han kom. Serveringsdamene trodde øyensynlig at det var tilstrekkelig å plassere de ulike gjenstandene et eller annet sted, hvor som helst, på bordet. Poirot var ikke enig, og han gjorde alltid et poeng av å gjenopprette orden straks han ankom. «Unnskyld meg, frøken. Har jeg noe imot å lukke døren hvis jeg har tenkt dem inn?» ropte frøken Flagrehår til kvinnen i brun hatt og kåpe, som nå sto og holdt seg i dørkarmen med den ene hånden, fortsatt vendt ut mot gaten. Eller til og med om de ikke kommer inn. Vi som er her inne vil helst ikke fryse. Kvinnen kom inn. Hun lukket døren, men ba ikke om unnskyldning fordi hun hadde latt den stå åpen så lenge. Den ujevne pusten hennes kunne høres tvers over rommet. Det virket ikke som hun registrerte at det var andre mennesker til stede. Poirot hilste henne med et stille «god aften». Hun snudde seg halvt mot ham, men ga ingen respons. Øynene hennes var store av intens angst, så intens at den gjorde nesten fysisk inntrykk på en fremmed tilskuer. Poirot følte seg ikke lenger like rolig og fornøyd som da han kom. Det fredfulle humøret var borte.